Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video her på YouTube-kanalen min. Nå nærmer det seg jo fotball-EM Tyskland 2024. Så jeg tenkte vi skulle ta en liten titt på gruppene og mine favoritter og så videre og så videre. Så kan vi se litt på blant annet finalearenaen og sånt nå underveis. Så jeg tenkte vi starter med mine favoritter. Hvem jeg tror kommer til å vinne mesterskapet. Det er altså sånn, min hovedfavoritt er jo Spania. Jeg syns Spania har et veldig, veldig, veldig sterkt lag. Jeg syns de ser ut som det aller sterkeste laget på papiret. Så jeg tror Spania kommer til å vinne hele mesterskapet. Men så har Nederland og Tyskland som kommer til å være sterke outsidere, selvfølgelig. Og så må vi ikke glemme Frankrike. Men jeg tror liksom det er de tre det kommer til å stå mellom til slutt, da. Det er liksom det jeg tror. Jeg tenkte vi skulle se litt på gruppene, hva slags matcher og sånn som skal spilles underveis. Hva slags kamper, store matcher og sånn jeg gleder meg til og ser frem til. Så jeg tenkte vi skulle se litt på gruppene, ja, folkens. De kommer her. Sånn. Der har vi gruppene, vet du. Gruppa Tyskland, Skottland, Ungarn og Sveits. Der tror jeg at Tyskland kommer til å vinne den gruppa der. Og så tror jeg at det kommer til å stå mellom Skottland og Sveits om hvem som tar andreplassen. Jeg tror at Sveits kommer til å ta den til slutt. Sånn at det blir Tyskland som vinner gruppa med Sveits på andreplass der, tror jeg da. Og så har vi gruppe B. Det er Spania, Kroatia, Italia og Albania. Der tror jeg Spania kommer til å vinne gruppa. Og så tror jeg at andreplassen kommer til å stå mellom Kroatia og Italia. Jeg tror Albania rett og slett er for svake i den gruppa der. Der skulle egentlig Norge vært, når vi ser Albania liksom. Og Georgia spiller fotball hjem, og Norge ikke er der. Så lurer man litt på hvorfor. Sånn er det bare. Og så har vi da gruppe C. Det er Slovenia, Danmark, Serbia og England. Der tror jeg at England kommer til å vinne den gruppa. Og så tror jeg at andreplassen kommer til å stå mellom Danmark og Serbia. Kommer til å bli veldig, veldig tett og jevnt. Jeg tror danskene stikker av med andreplassen der. Og så har vi gruppe D. Polen, Nederland, Østerrike og Frankrike. Der tror jeg Nederland kommer til å vinne den gruppa der. Og så tror jeg at andreplassen kommer til å stå mellom Østerrike og Frankrike. Jeg tror egentlig at Frankrike tar den andreplassen der. Og så har vi gruppe E. Belgia, Slovakia, Romania og Ukraina. Der tror jeg at Belgia kommer til å vinne den gruppa der. Og så tror jeg at andreplassen kommer til å stå mellom Ukraina og Romania. I den gruppa der så tror jeg da at Ukraina går videre. At det er andreplassen der. Og så har vi gruppe F. Tyrkia, Georgia, Portugal og Tsjekkia. Der tror jeg at Portugal kommer til å vinne den gruppa der. Og så tror jeg at andreplassen kommer til å stå mellom Tsjekkia og Tyrkia. Der jeg tror Tyrkia kommer til å stikke av med andreplassen. Sånn. Det er i hvert fall sånn jeg tror det kommer til å gå i gruppespillet. Og så har vi da kampoppsettet. Det skal vi ta en liten titt på. Da går vi bare tilbake dit. Sånn, ja. Og så skal vi se litt på kampoppsettet. Åpningskampen er jo da 14. juni mellom Tyskland og Skottland. Den gleder jeg meg veldig til. Den skal jeg ta og se på hvis jeg har muligheten til det, selvfølgelig. Og så har vi noen andre matcher. Den i runde to.
Spania-Kroatia den 15.6. Det blir en kul match. Og så har vi... Skal vi se her. Nedover. Der, der, der. Ja, og så har vi... Den. Nei, altså det blir... Skal vi se der, ja. Tyrkia og Georgia. Det blir en ordentlig match. Georgia med sin første match da i et EM. Det samme med Kroatia og Albania den 19. juni klokka 15. Det er Albania med sin første match der altså i et mesterskap. Det er Albania har vært med en gang før, unnskyld. Og så har vi Danmark-England. Det blir jo en skikkelig match den 20. juni klokka 18.00. Den må prøve å få med seg. Og så har man jo da Nederland-Frankrike 21.6. Det blir en bra match. Så har vi Tyrkia-Portugal den 22.6. Det kan bli en bra match. Og så har vi da Kroatia-Italia den 24.6. Det tror jeg kan bli en bra match. Og så har vi da Nederland og Østerrike 25.6. Det tror jeg kan bli en bra match. England-Slovenia den 25.6. Det kan bli en bra match. Så det kommer til å bli mange gode biter, mange gode, kule matcher utover i mesterskapet, helt klart. Så jeg gleder meg i hvert fall veldig. Håper du gleder deg også, du som ser på. Skal vi se her. Arenaene, finale. Arenaene, eller altså, hvor det skal spilles matcher da. Det er da Olympiastadion i Berlin, Westfalenstadion Dortmund, Gelsenkirchen Schalke, Köln, ja. Og så har du Waldstadion Frankfurt, Allianz Arena München, og så har du Red Bull Arena i Leipzig. Så skal det spilles i Stuttgart, ja. Hamburg skal det spilles i Volksparkstadion. Og så skal det spilles i Düsseldorf. Finalen skal da spilles i Berlin på Olympiastadion. Da tenkte jeg vi kan ta en liten titt på hvordan den ser ut. I finalestadion altså. Den ser sånn ut. Finalestadion, Olympiastadion i Berlin, den ser sånn ut. Den ser jo, den er jo ganske nyrestaurert, har jeg skjønt, til dette mesterskapet her. Det jeg ikke liker med sånne arenaer som det her, er at det er løpebane rundt fotballbanen, og det i mine øyne er ikke en komplett fotballstadion. En fotballstadion for meg, det er en fotballstadion som kun er en fotballstadion uten løpebane rundt, der publikum kommer tettere og nærmere fotballbanen. Men det er noe meg, og det er sikkert mange som er enige med meg akkurat der. Så det blir utrolig kult og spennende i hvert fall å følge med på mesterskapet, som da starter om ikke så alt for lenge. Det starter da den 14. juni med åpningsmatchen Tyskland-Skottland 21.00. Så vi gleder oss, så det kommer til å bli mange, mange gode matcher i fotball-EM. Altså 2024 i Tyskland. Så tusen takk for at du så på. Legg gjerne igjen en likes på videoen, så snakkes vi i neste video. Ha det, ha det.